Dagen. Velkommen her til Midt på dagen. Det TV Visjon Norge som sender programmet Midt på dagen 1. november klokka 12. Midt på dagen. Fint å være her. I dag skal vi en tur snakke litt om det som skal forekomme i skal vi si USA neste uke. Mange opptatt av det. Jeg holdt på å si mer eller mindre hele verden. Vi skal nemlig aller først snart nå snakke med en som mener bestemt at Trump kommer til å vinne det valget, og vi skal spørre hvorfor vinner Trump det valget. Han selv for øvrig på vei til USA, så vi skal rekke han, holdt på å si, i det han, før han går på flyet, så vi skal slippe han raskt til. Men vi skal også nevne at vi har en konkurranse gående. Vi nevner fort raskt spørsmålet som er, og det er hvor mange poetiske bøker har det gamle testamentet i Bibelen? Hvor mange poetiske bøker? Det historiske bøker, og det profetiske bøker, og poetiske bøker. Øystein Steiro, du har skrevet et stykke i dokument, og jeg fant det også på en side som du har, som heter Alternativ... nå må du hjelpe meg litt her. Der skrev du enkelt og greit: det blir Trump som vinner valget i USA. Og da må jeg spørre deg, hvorfor vinner Trump valget i USA? Han vinner rett og slett fordi han har et dypt regelag av befolkningen. Til det Vi har store problemer med å høre deg, Øystein. Du kommer og går i kladder her, som det heter. Kan du komme enda nærmere telefonen, så kanskje det hjelper? Nærmere. Vi prøver litt til. Ja, der, nå hører vi deg plutselig. Ja, han vinner kort og godt fordi at han appellerer til de store lager befolkningen, til grasrota i USA, som lei av donorstyrte politikere, og som sliter med inflasjon og dyrtid og kriminalitet, ukontrollert innvandring og en rekke andre ting som Biden-regjeringen ikke har vært i stand til å håndtere. Men det, altså, på de store mediene her i Norge har Trump nærmest blitt framstilt som et monster og en stor trussel mot demokratiet. Men det mener du, det stemmer ikke. Hvorfor ikke? Det ingen grunn til å påstå dette. Mainstream media i Norge, de sakser og klipper og limer fra mainstream media i USA. Og de kopierer stort sett agendaen og programmet til det demokratiske partiet. Det et mer eller mindre ren partipropaganda som presenteres den veien. Trump kommer ikke til å representere noe betydelig skille hva angår demokrati, slik påstås i norske medier og i amerikanske medier. Det fungerte utmerket i demokratiske institusjoner, utmerket under Trump. Og vel så godt som under Obama før Trump og Biden etter Trump. Dette en form for kollektiv projisering av mye av den valgpåvirkningen som det demokratiske partiet har drevet på med aktivt helt siden 2016. Hva blir Trump, tror du, store utfordringer nå i den tiden som kommer, om man da vinner valget? De store utfordringene er delvis av innenrikspolitisk karakter, ved at du har en føderal forvaltning og også en administrasjon som i hovedsak er dominert av ledende ansatte som sympatiserer med det demokratiske partiet, som skal boykotte den politikken. Det så vi under hans forrige regjering.
periode. Det er en betydelig grad av byråkratisk kontinuitet som gjør det vanskelig for presidenten å få tingene til. Det ble en utfordring på hjemmebanen, så er det selvfølgelig de utfordringene som vi også ser utenrikspolitisk, krigen i Ukraina, krigen i Midtøsten, utfordringene som Iran og Korea representerer, og ikke minst også tilspissingen av konflikten i forhold til Kina. Trump har sagt at krigen, han skal raskt få til en avtale om fred i Ukraina, og folk er kritiske til det her, har jeg lest. Og det betyr at de er vel redde for at Ukraina må gi fra seg noe. Hva tenker du, hvordan tror du han løser det? Ja, Ukraina må gi fra seg noe. Utfall av krigen vil reflektere situasjonen på kartet og på slagmarken. Og det er klart det at det er veldig lite som tyder på at hvis man kommer til å gi fra seg krigen, de er skuffelige i Ukraina. Først og fremst så tror jeg faktisk at Trump har forutsetninger for å bringe partene til forhandlingsbordet. Ikke for, først og fremst fordi han har sagt det, men først og fremst fordi at krigen er mye moden for at forhandlingene skal finne, for at partene skal finne en forhandlelse. Men kan det ikke bli sånn da at Putin nå, oi, der kom jeg i havn med den, nå, da tar vi neste, neste punkt på programmet, hvor når det nå enn skulle være. Du tenker ikke den tanken? Det har jeg ingen tro på. Putin og Russland har fått seg en alvorlig lærepenge. De har ikke militær kapasitet engang til å ta Ukraina. Langt mindre, slik enkelte påsker, at de skulle nå i neste omgang å ta på resten av Europa. Det er stor ikke til tro. Russland har i utgangspunktet en økonomi større med Russland og Spania, og har ikke kapasitet til det. Og jeg tror faktisk heller ingen intensjon om det. Ukraina står i en særstilling. Der hadde russerne trukket den røde linjen. Og det henger veldig mye sammen med at de føler seg presset og truet av NATO og USA på alle kanter. Og særlig å få utplassert mellomdistanse kjernevåpen så tett opp i egne befolkningssenter. Om et eventuelt NATO-medlemskap fra Ukraina sier det er veldig sterke paralleller her til Kuba-krisen i 1962. Du, Øystein Steiro, du er på vei til flyet. Vi har klart å få tak i deg nærmest i farta. Og hva skal du fra USA? Jeg reiser og oppholder meg mye og bruker mye tid i USA. Akkurat nå er det selvfølgelig interessant å følge valget på nært hold. Det er forskjell fra de såkalte USA-ekspertene på norsk side og korrespondentene som stort sett holder seg i Washington. Jeg prøver å snakke med grasrota og treffe folk på landet, bønder som sliter og industriarbeider mellom de store byene på øst- og vestkysten, og lytter til de når det gjelder å prøve å forstå hva som skjer i amerikansk politikk, eller ekokammeret som du finner i Washington og New York. Ja, da blir det spennende å se da. For 100% kan sikkert ikke selv du være. Det har jeg ingen tro på. For det er nå en gang både i krig og valg og sånn, så får vi noen overraskelser. Det bruker jo å skje. Men du tror på Trump? Absolutt. Bare spåkone kjenner fremtiden. Så vi får se til tirsdag. Ja, det får vi gjøre. Jeg ønsker deg en riktig god tur, og tusen takk for at du stilte opp på svært kort varsel, og for din velvillighet. Og så får vi se om vi kan få tatt en prat senere en gang etter at valget er over, så får vi være med og kommentere hvordan fremtiden blir da. God tur til USA. Mange takk for det. Jeg har lyst til å ta med et lite, skal vi kalle det, ja, et lite dikt. Jeg utfordret en kar som heter Gunstein Draugedalen med å kunne gi oss noen dikt. Han har jo skriver jo stadig dikt og legger ut på Facebook. Og jeg utfordret han til å kunne bli med i programmet her, men det passet ikke for han. Men han sendte meg et lite dikt da.
Og det har jeg lyst til å lese nå. Med alderen vært vi mer oss sjølve. Vi kjem tettere på den vi er, og vi tåler det. Ja, det var et godt dikt. Artig. Fra med Gunstein Draugdalen, som har levd noen år, og som har masse erfaring. Jeg skal ta raskt repetere konkurransen. Det gikk jo litt fort når vi måtte intervjue Øystein Steiro, som var på vei, nesten måtte springe rett på flyet til USA. Og det er altså, konkurransen er: hvor mange poetiske bøker er det i det gamle testamentet i Bibelen? Hvor mange poetiske bøker er det? Og vet du det, så sender du den navnet ditt og adressa di til 2210. Og så svaret må vi selvfølgelig også få, da. Det er et tall vi skal ut etter der. Og så, svarer du riktig, så blir du med i en trekning av en konkurranse som heter på en konkurranse om en bok som heter Fra Golgata til Karl Johan, som er skrevet av Per Haugan. Altså mannen som, skal vi si, har jobba med markedsføring, og som ble en ivrig Jesus-etterfølger. Selv om han også var glad i markedsføring og har sikkert drevet med det mye siden. Fra Golgata til Karl Johan. Det var det. Da har vi fått en gjest til med oss. Og den gjesten heter Asbjørn Skjortnes. Og Asbjørn, du driver en virksomhet som ja, skal vi se, den heter Follow Ja, skal du ja. Vite hva den heter? Ja, takk. Kom igjen. Ja, altså den heter Follow Jesus Ministry. Det heter den, ja. Det er riktig. At det går an. Det sto litt stilt for meg akkurat nå. Asbjørn, du har drevet som forkynner i mange år. Du har vært i mange forskjellige virksomheter. Hvor lenge har du holdt på med dette? Altså, jeg har forkynt evangeliet nå i 44 år. 44 år, ja. Har du drevet, er det denne tjenesten du da drevet, holdt på å si, under dette navnet, eller har du hatt andre navn? Jeg begynte med noen teltmøter og sånn, som jeg da kalte det for Nasjoner for Kristus. Men da begynte jeg også å forkynne evangeliet her i Norge, og det lengste jeg kom da, det var til Danmark. av tjenesten, kan du si. Men det var jo, jeg hadde jo en visjon, en drøm da, om å nå atskillig flere nasjoner med evangeliet om Jesus Kristus. Ja, men du var tidlig i gang, og du var tidlig i India og opplevde mirakler. Det har jeg hørt om før. Ja, det stemmer det. Jeg har vært en tur i India, og det var ganske tidlig også i tjenesten. Ja. Men så da, Follow Jesus Ministries, hva er det for noe? Det er en kristen evangelisk stiftelse som har hensikt i å forkynne evangeliet til frelse, helbredelse, utfrielse og til en unådd og lidende verden. Mm-hmm. Hva er budskapet? Budskapet er evangeliet om Jesus Kristus. Mm. Og det er jo det fullbrakte verket som Jesus gjorde for alle mennesker på korset. Og hver eneste en kan få lov til å ta imot det evangeliet, ta imot Jesus Kristus av nåde ved tro. Dette er jo godt kjent, i hvert fall her på Visjon Norge, det budskapet du har der. Så det er vel ikke annerledes enn andre. Men hvordan driver du virksomheten din i praksis? Hva slags type møter har du? Hvor reiser du hen? Hvordan legger du det opp? Nei, altså, jeg tror på misjonsbefalinga. Jesus sa gå ut i all verden og forkynne evangeliet for alle mennesker. Så kan du si at jeg samarbeider jo med lokale pastorer og menigheter. Og da er det jo det vi kaller for outreach i første omgang, da, av møtekampanjer for å nå de unådde med evangeliet. Men parallelt med det så har vi undervisningsseminar for pastorer og ledere, for med en hensikt i å plante nye menigheter. Mm. Hvilke land er det du reiser til? For du reiser i hvert fall ikke bare i Norge, det har jeg fått med meg. Nei, nå har det blitt ganske mange land, så jeg har jo reist i hele Vest-Europa, men kanskje først og fremst i Øst-Europa. Latvia, Ukraina, Litauen, Russland, Estland. Ja, hele Øst-Europa. Og så har jeg reist, som du sa, en del i India. Og i det senere tid så har vi reist i Tanzania. Så vi planlegger en stor kampanje nå neste år i to byer i Tanzania. Både da i Dar es Salaam og så Morogoro.
Og da skal vi da ha både predikantseminar for, ja, for pastorer og ledere, og så skal vi ha møtekampanjer da, og outreach på ettermiddagen og kvelden for å nå de unådde med evangeliet om Jesus Kristus. Og hensikten med det, det er jo å plante nye menigheter. Det er jo det som er formålet, og det er det vi ønsker å inspirere til. Og det er derfor du også samarbeider med menigheter på stedet? Ja, jeg er veldig nøye med å samarbeide med lokale pastorer og menigheter. Men hold på å si, hvordan får du kontakt med alle disse folka da? Det er vel ikke bare å ta en telefon og si, du, nå kommer jeg på besøk, ja. Og hvem betaler dette her? Ja, du, Terje, jeg har jo holdt på med det her i 44 år, og så kan du si at du har jo opparbeidet en del relasjoner til pastorer og ledere gjennom månedens løp, så det går rett og slett på relasjoner. Mm. Hva er gleden og hva er utfordringen med å jobbe med det du driver med? Hva er det du kjenner? Ja, dette er moro. Åh, hva er det du kjenner? Åh, dette er slitsomt. Altså, gleden er jo også å gjøre akkurat det du er kalt til. Og jeg trives jo veldig godt med å forkynne evangeliet til de unådde, de som aldri har hørt evangeliet. Det er jo bare en stor glede og en begeistring. Og utfordringer, ja, hva skal jeg si for noe? Altså, det er jo det at du, ja, det er jo, det er ikke alltid at det møtekampanjene blir sånn som du hadde planlagt da. og du opplever kanskje en del sånn motstand og forfølgelse på grunn av det, og at du må ha evnen til å forandre tingene ganske fort da, fordi at det er jo ikke alltid det blir akkurat slik som du hadde forestilt deg, og tenk kanskje det at alt sammen ligger til rette når du kommer da, men så merker du det at det er en del ting og tank som må ta tak i og sånn, ja. Så det betyr du er god på å improvisere? Jeg er veldig god på å ta ting på sparket. og det må man være hvis man skal drive oss og reise ut blant de som aldri har hørt evangeliet. Og du møter jo forskjellige typer mennesker, du møter alle mulige forskjellige kulturer. Og det er jo en del ting som kanskje ikke vi er så vant med her i Norge da. For vi er jo vant til at alt sammen skal være godt tilrettelagt og planlagt og ja. Så det er vel litt sånn der Egon Olsen-mentalitet, vel? At det er nøye, gjennomtenkt og planlagt. Akkurat, ja. Men, og så er det vel litt forskjell også på hvor du er og hva de legger vekt på. Er det stor forskjell på å forkynne for eksempel i Østeuropa sammenlignet med Vesteuropa og Afrika? Nei, jeg tenker egentlig at mennesker er de samme overalt, og altså evigheten er nedlagt i alle mennesker sitt liv, og alle har en lengsel etter Gud. Og når det er at de får smake på evangeliet, så vekkes det en åndelig appetitt, som gjør at mennesker vil ha det du preker om. Bibelen sier at det smak og kjenner at Herren er god, så det er viktig at de får smake litt på evangeliet. Men det er klart at det kan jo være at man... Ja, både i Østeuropa kanskje er enda flinkere til å planlegge, og du har kanskje en viss forutsigbarhet, eller mer forutsigbarhet der enn for eksempel i Afrika da, eller i Tanzania. Ja, det er bare, kulturen er jo veldig forskjellig da. Jeg har fått inntrykk av, i hvert fall utenfor det jeg har hørt, da, men nå kan jo jeg ta feil, at i Afrika skjer det mye. Det skjer mye mirakler, har jeg hørt, og de er veldig åpne for sånne ting. Men det er litt mindre orden, kanskje. De er veldig åpne for mirakler, da. Ja. Og det tror vi på, da. Det er jo det vi forkynner, det enkle evangeliet. Og Herren stadfester ordet gjennom tegn og under og mirakler. Det er jo en forutsetning for å få gjennombrud på stedet. Så når folk ser de miraklene som skjer og hører vitnesbyrden om hva Jesus har gjort, så strømmer jo mennesker på til møtene, eller til møtene. Det er noen spørsmål som alltid er litt mer følsomme, men jeg våger å spørre deg, du er en trygg person. Hvordan finansierer du det? Ja, nei, det er jo gjennom støttepartnere da, folk som blir grepet av visjonen, ministering, salvation, healing and deliverance, du har hørt en gang. Så kan du si at det er de som støttes da, det er jo, ja, det er menigheter, det er enkeltpersoner, det er folk da som blir grepet av visjonen med å nå de unådde med evangeliet om Jesus Kristus. Er det sånn?
Ja, så investerer vi jo en del penger selv og personlig i det arbeidet. Ja, det vil jeg tro. Og du er ikke alene, jeg mener jo du har hatt med kona rett som der. Ja, altså vi er jo, vi jobber jo sammen da, Gunnlaug og jeg, min kjære, elskede kone. Så jeg pleier å si det at vi er unbeatable husband and wife team. Mm. Så vi står sammen da, så vi fordeler jo sånn at jeg forkynner på, som regel på kvelden på de her outreach- og vekkelsesmøtene, og så har Gunnlaug da undervisning på dagtid. Ja, riktig. Prosjektet som ligger foran dere nå, hva er det neste dere jobber med nå? Nei, vi skal som sagt ha en stor møtekampanje i Dar es Salaam og også i Morogoro. Og der satser vi veldig stort, og det koster jo en del, kan si, både å samle alle de her pastorene og lederne, og de trenger jo mat på dagtid, spisning. Så det er jo veldig mye utgifter i forbindelse med to sånne store kampanjer som vi skal ha nå. Men vi tror på at Gud er vår kilde, og at han vil gi oss det vi trenger til, og vi tror også på at mennesker blir grepet av visjonen. Så folk kan jo bare gå inn på followjesus.no, så får du all den informasjonen de trenger når det gjelder den virksomheten og tjenesten vi står i. Og så er du jo ganske aktiv på Facebook da. Det er nesten umulig å legge merke til det, i hvert fall for meg. Ja, nei, jeg må jo det da, for vi må jo holde, hva skal jeg si, tjenesten oppe, og vi har jo ikke, kan du si, noe sånn, altså det er jo ganske sånn uforutsigbart i forhold til hvor mye vi får inn av økonomiske midler for å ha de her møtekampanjene da, så dermed så må vi jo holde det frist i minnet hos mennesker, slik at de blir grepet av det vi holder på med. Tusen takk, Asbjørn. Jeg ønsker dere lykke til og Guds velsignelse med på veien, og så den som har lyst til å vite mer, altså kunne gå inn på deres hjemmeside, lese mer og følge mer med på det arbeidet dere driver. Og jeg takker for at du hadde mulighet til å stille opp og fortelle litt om arbeidet, og så kan du jo gi oss en rapport da senere, når du har kommet til fra Afrika og fortelle litt hva du har opplevd. Jo, det hadde vært veldig hyggelig, og tusen takk for at jeg fikk lov til å være med på programmet. Jeg ønsker dere Guds rike velsignelse i det store arbeidet som dere driver med i Visjon Norge. Tusen takk skal du ha. Jeg har en kollega på Visjon Norge som jeg reiste til Israel sammen med. Han er på reise igjen, han, stadig på farta, som han bruker å være, og denne gangen så har han reist til København og er med på, skal vi se, Jerusalem Breakfast. Det var ikke helt nøyaktig. Jeg tror du må si det, Håkon. Hva er det du egentlig er med på? Det heter Jerusalem Prayer Breakfast. Prayer Breakfast. Det var ikke så fryktelig vanskelig. Hva går det ut på? Hva er det for noe? Altså, Jerusalem Prayer Breakfast, det er jo et initiativ som ble tatt fra Knesset, fra Israels parlament, hvor man ville ha en samling som da forente kristne og jøder. Og så ble Albert Wechsler, han ble spurt om han hadde noen ideer, og han foreslo da en bønnefrokost. Og det tenkte de, nei, vi kan ikke forvente at jøder skal be til Jesus, liksom. Men så pitchet de likevel den ideen da, for tanken er jo at vi kan jo forene oss om det vi kan stå sammen om og be om det, nemlig fred på Jerusalem. Og president Rivlin, som han het på den tiden, altså i 2016, han synes jo dette her var en veldig god idé. Så i 2017 så var det første Jerusalem Prayer Breakfast et faktum, og det var en stor suksess. Det var folk fra 58 forskjellige land. Jeg tror det var over 500 som reiste til Israel og var med. Og det er som sagt jøder og kristne da, som kommer sammen for å be om velstand for Jerusalem og Israel. Og så nå har det vært på forskjellige land rundt omkring, og i år så har det vært blant annet i Stockholm, i New York, i USA, og nå er det altså i København, så her er jeg nå. Så der er du nå, ja. Og da forbereder du vel snart Norge da vel? Du kommer vel ikke utenom det? Altså, vi har jo hatt et håp og en drøm om å få Jerusalem Prayer Breakfast til Norge i mange år. Og så har det jo vært, som du vet, covid, og så kom jo denne krigen som
som startet i fjor, så ting har jo kanskje blitt satt litt på vent i forhold til det som man kunne ønske seg, men i alle fall samtidig så er det også et større fokus på det som har med Israel å gjøre, opplever jeg, når det gjelder liksom den kristne delen av Skandinavia. Så dette her med bønnefrokost, sånn som var i Stockholm, det var jo en suksesshistorie det også. Selv om det var noen skjær i sjøen, så løste det seg veldig fint, for Gud er med, og det er liksom, vi snakker jo om en Gud som hører bønn, og det er mirakler knyttet til denne her bønnefrokosten. Så jeg var med der, så jeg var med i Jerusalem i slutten av mai, og så har jeg vært med i New York i september. Så det er jo en fin oppladning da, til eventuelt å få det til Norge til neste år, så jeg håper at vi kan lykkes å få dette eventet til Norge, som sagt, til neste år da. Hvordan foregår det? For jeg kan ikke tenke meg at de står og ber hele tiden. Hvordan gjennomføres en sånn en Jerusalem Prayer Breakfast? For frokost kan jo ikke være hele dagen heller. Nei, nå er det et 2 dagers event, altså det begynte faktisk i går. Ja. I går etter, det var registrering på klokken 11, og så begynner det med sånn learning sessions klokka 1. Så holder jeg på til klokka 5, og så er det matpause, og så begynner jeg klokken 19 med konsert. Så selve bønnefrokosten har jo vært i dag da, fra klokken 7:30 til 11:30 typ da. Så det har vært en lunsjpause nå, og så begynner vi igjen en sånn learning session. Runde klokken 13, som holder på bortimot 5, og så er det da sånn en avsluttende middag i kveld da. Og det er jo ulike talere som medvirker i det som vi skal gjennom nå etterpå. Det starter jo da med 2 Knesset-medlemmer som skal si noen ting. Det er Ohad Tal og en som heter Michal Biton. Og sammen med tidligere Knesset-medlem og også en av de formennene, skal si for noe, direktørene for eventet, Robert Ilatov. Og så er det da vår egen Konrad Myrland som skal si noen ord, før Israels ambassadør til Danmark kommer på. Og så er det litt sånn veksling i programmet, og så man blir veldig inspirert og får veldig mye matnyttig informasjon av det som blir presentert her. Men hvem er det som deltar, da tenkte jeg ikke på nødvendigvis må si noe, men som er med og ber og er med som publikum, hvem er det? Ja, som sagt så er det jo, majoriteten er nok helt sikkert kristne som er her. Men så er det også en del fra det jødiske samfunnet i Danmark. Blant annet så har jo rabbineren her vært med. Og andre som har en jødisk bakgrunn, som holder på med ulike organisasjoner som er knyttet til Israel, som har også vært med og sagt noen ting. Så det er liksom de som er med og bidrar, kan du si. Og de som kommer på besøk er jo, og som har meldt seg på, er jo mye pastorer, ledere, men også vanlige kristne som har et engasjement for Israel. Så her nå så er det vel kanskje noen av 20 norske som har tatt veien hit. Hva er de opptatt av? Det er jo urolige tider. Israel er i en spesiell situasjon akkurat nå. Hva er de opptatt av? Ja, altså situasjonen i Israel med den pågående krigen, det er jo en eksistensiell konflikt. Og noe av det som kommer fram her, det er jo at de kjemper ikke bare for sitt eget land, de kjemper også for hele den jødisk-kristne kulturen som Norge og Europa og Vestverden er en del av. Så dette her er jo ting som, altså vi står jo i kamp mellom det onde og det gode.
Og man kan jo peke tilbake igjen helt til syndefallet i Edens hage, som Michelle Bachmann, en av de andre som, Ilatov Bachmann, som er hovedlederen for Jerusalem Prayer Breakfast, hun var inne på dette her i sin tale nå på frokosten. Så hele konflikten bunner jo i den sjalusien som kommer da mot det som Gud vil gjøre. Det ser vi i sjalusien mot jødene i dag. Og her står jo vi i en frontlinje, og vi må jo vende tilbake igjen til det ordet som står i 1. Mosebok 12, om at den som velsigner Israel skal selv bli velsignet. Alternativ er jo forbannelse hvis man går den andre veien. Så her står vi på et valg, og vi blir jo da inspirert og oppfordret til å fortsette å støtte Israel. Jeg tror denne forsamlingen som er her er veldig klar i sitt standpunkt, men det gjelder jo å kunne påvirke våre ulike land til å kunne stå tettere sammen med Israel hele veien. Ja. Betyr det at jødene har jo opplevd kristne opp gjennom historien, jeg holdt på å si. Det har ikke vært bare hva de har opplevd fra de kristne. Er de helt borte nå? Altså, opplever de evangeliske kristne som sine venner? Jeg kan referere til en av de danske som var med og sa noen ting her, danske jødene som var med og sa noen ting her på frokosten. Hans foreldre kom fra henholdsvis Tyskland og Polen. Han var første generasjon i jøder i Danmark. Overlevende etter holocaust-offeret da. Han sier det at når han gikk på skole her, så gikk han på en vanlig skole. Han følte seg trygg og hadde ikke noen problemer sånn sett i oppveksten. Danmark har jo altså en rik historie med at man sto sammen med jødene. Kongen her under 2. verdenskrig, han sa at den første som skal bære en jødestjerne, det skal være meg. Og det resulterte jo at det var ingen som gikk med jødestjerner i Danmark. Sånn at fra den tiden og til i dag så har det skjedd en endring. Max, som han het, han sier også videre det at i dag så føler jeg meg utrygg. Derfor så har jeg gjort alia til Israel, så nå har jeg også israelsk statsborgerskap. Jeg tror ikke på at vi kommer til å kunne være boende her i alt for lang tid. Samtidig så jobber han uansett for å bringe en større forståelse for Israel inn til spesielt unge politikere her i Danmark. Da, og tar dem med seg på turer til Israel, hvor de kan få oppleve arabiske byer, israelske byer, og på en måte få se det autentiske, at Israel, det er et land som er godt både for arabere og for jøder, og også om du kommer fra de områdene i Samaria, og jeg kommer fra Ramallah, må ta buss inn til Tel Aviv for å jobbe der. Så i en sånn situasjon så kjenner man jo man forstår det at det er et alvor blant jødene i hvordan de opplever situasjonen, og at den da har blitt betydelig vanskeligere med den økende antisemitismen som har skjedd de siste årene her i Europa. Håkon, du skal tilbake til, skal vi kalle det seminaret, til den lange frokosten, for å si det på den måten. Du og jeg var en tur i Israel. Jeg var der for første gang, opplevde det veldig sterkt og har vært veldig begeistret. Måtte fortelle om dette mange venner og hva jeg har vært med på. Jeg skal nå har vi trukket ut en reportasje vi lagde sammen mens vi var der nede. Men jeg ønsker deg fortsatt, at du koser deg på denne breakfasten som du skal være med på, den frokosten. Og så må du hilse både kjente og ukjente fra Visjon Norge. Det skal jeg gjøre. Shalom fra København, får jeg si da. Ja. Vi er på stedet hvor musikkfestivalen Nova ble holdt 7. oktober 2023. Mens ungdommer danset og festet, forberedte terroristene fra Hamas på Gaza seg på det verste angrepet noensinne mot staten Israel. Det som var et festivalområde ute i naturen utenfor Kibbutz Reim, er i dag omgjort til et stort minnesmerke over de 364 menneskene som så brutalt ble myrdet her.
Mange israelere besøker denne plassen, og vi møtte Dor og Rivi og spurte dem om hvorfor de hadde tatt turen hit. We are here because before one year ago, our lives has been changed in the one moment. Israel was attacked by Hamas, and we are here to remember. We are here to remember, and we are trying to understand how these terrible things happen. Blant alle israelere traff vi også på et par landsmenn og lurte på hva som gjorde at de, på tross av UDs reiseråd, hadde valgt å reise til Israel. Det er vel ca. 15 år siden vi opplevde hvordan Gud kalte oss til å dra ned til Israel. Og det har blitt en årlig foreteelse siden da. Og det er utrolig sterkt å være her og kjenne på den prisen det jødiske folket har betalt for sin eksistens, for å komme tilbake til et land som de har fått gjennom en pris som er ufattelig for oss. Vi har jo vært her, og vi vet hvor tøft det kan være å bo her, og hvor trygt det også kan være for oss som turister. For er det noen plass vi kan være trygge, så er det jo her. Så jeg la ikke så veldig. Det var en lørdag, jeg hadde en liten sånn fryktperiode. Men så bare la freden seg over meg at vi skal dra. Vi håper vi kan få være med, som det står, comfort you, eller trøst, trøst mitt folk, som det står. Å være med på vår måte og bidra til. Hvordan har dere opplevd å være her og gå rundt og se på alle disse bildene som henger og som er satt opp her for å minnes de som ble drept her? Hvordan har dere opplevd det? Når du går her, så ser du at det oppleves som en kirkegård. Og personlig så er det jo litt tøft, fordi at vi mistet en sønn for 10 år siden. Og han for Jesus hentet han hjem. Og så ser du at her er du ungdommen på akkurat samme alder. Det er en helt egen atmosfære her. Det er både sorg og ro, og ja, du må på en måte komme her og forstå hva det du er med på. Helge Hardy er kritisk til den fortellingen vestlige myndigheter og medier har laget mot Israel. Det at man skal forsvare noe som er rett og slett er ondskap, rett og slett gjennom stor politikk, gjennom ting at man ikke klarer å være tydelig nok, altså, i hvordan ting blir formidlet, hvordan ting blir gjort, altså, når man støtter en organisasjon som har som mål for å utslette og drepe og myrde, for å si det helt folk. 7. oktober er en dag som ikke er over, og det kan ta lang tid å bearbeide det som skjedde. I am afraid about my daughters. I don't leave the home. I don't walk. I'm here. I'm at home with her. And it's very scared. You can drive or walk in the street, and maybe a missiles come to you from the sky. Or I also afraid to, you know, maybe some Nukba come to you from the tree. We don't know if they all here or no. If they stay, maybe they hide something somewhere. I have a panic attack. Trøst, ja, trøst mitt folk, står det hos profeten Jesaja. Vi lar ekteparet Hardy fortelle hvordan de ser på denne utfordringen. Jeg tror det beste er å komme ned til land. Det å komme og få kjenne, altså den mottakelsen, kjenne den responsen du får fra det jødiske folket. Det går ikke an å sammenligne, egentlig. Vi har jo vært og gått i Jerusalem-marsjen, og kjenne det at du kontakter, så du får sånn kontakt med folket, og det er en sånn respons, ikke sant? For de ser, og de lurer på hvorfor kommer dere, liksom, hvorfor er dere her? Og da kan vi få lov til å dele enkelt hva vi opplever, og de er så imponert. Så det vil jeg anbefale alle som er kristne, i hvert fall, å dra ned og få smak og kjenne og oppleve landet, altså. Glad i deg, du er verdifull, bare helt praktisk, og ser bare responsen, for det er vanlige mennesker, det er ikke, ja, det er mennesker som trenger kontakt, for de tror de er alene i denne verden.
Hva har denne banen betydd for folk? Den har betydd veldig mye, fordi da den ble åpnet, så fikk de som bodde ute i Aurskog-Høland, da ble banen åpnet til Skullerud, så da fikk man tilgang til Haldenvassdraget. I 1902 ble den åpnet til Sørumsand, og da fikk man jo kunne gå over til Kongsvingerbanen og reise til Oslo og Kongsvinger, Stockholm, altså kom på det store jernbanenettet. Men dette her var en privat bane, var det noen entusiaster som satte i gang da? Da måtte du ha gått med penger? Det var ikke entusiaster, det var skogeiere ute i Høland. Det var særlig en som het Haneborg som var veldig interessert i å få opprettet banen, og det, så han var en av pionerene for å få til denne banen. Så fikk jo de som bodde i bygdene da, fikk jo mulighet til å reise mye raskere, for de kunne ta tog i stedet for hest og kjerre, eller gå. Og i tillegg så fikk de jo ut alt tømmeret og jordbruksproduktene. Ja. Men når var denne banen på sitt høydepunkt, kan du si, mest aktiv? Det varierte veldig hvordan trafikken på banen, så det var vel i 20-årene var det mye trafikk her. Ebba det ut etter hvert, hvorfor det? Det var på grunn av at det kom lastebiler og busser som begynte å utkonkurrere banen. Og så ble den til slutt nedlagt. Når skjedde det? Det ble nedlagt i 1960. Det var ikke bruk for den lenger, det var lite gods som ble fraktet med banen, og det var ikke så mange reisende lenger. Og da var det nok ikke økonomisk forsvarlig å fortsette banen da. Men den er nå her enda. Vi er i 2014, og banen er i bruk enda, men på en helt annen måte. Ja, den ble jo nedlagt i 1960, som jeg sa. I 1962 så ble det stiftet et andelslag for å ta vare på det som var igjen her fra Sørumsand og noen kilometer mot Fossum. Det var jo noen jernbaneinteresserte som gjorde det, og første toget med passasjerer gikk allerede i 1966. Så de som jobbet med det da, de gjorde en stor innsats. Den siste gjenlevende konduktøren som har vært stasjonert på Bjørkelangen. Men hvordan var det å være konduktør den gangen da? Ja, det var fint det. Vi tok over personalet fra Hølandsbanen som måtte på jernbaneskolen, vet du. For også å kunne få lov å kjøre og ha sikkerhetstjeneste. Så vi var lånt ut fra Oslo, vi. Hvor lenge holdt du på med dette? Ja, jeg var her et års tid. Men så ble banen nedlagt, og har du følt med siden? Ja, jeg har følt med. Jeg var her og hadde noe sikkerhetskurs med personalet her og sånn. Men jeg har ikke vært. Jeg bor her på Sørumsand nå, sånn. Er vi fremme? Ja, vi skal snu toget nå, så er det mulighet til å gå av. Ja vel. Jeg er togfører Fjeldstad, ankommet Fossum med tog 204 blir vel dette da? Tre blir det. Er det klart for tog 404 til Sørumsand? Ja, så er det, vi prøver å følge de reglene som var, og som er enda faktisk, ellers i banen. Og det var viktig at folk fikk vite om ting var klart eller ikke klart? Ja, du vet, alt er jo basert, det jeg står for er jo sikkerheten på toget, og det er ganske fascinerende. Dette her er jo godt over 100 år gammelt.
og den sikker, altså, hva de tenkte på den gangen, og så er det helt merkelig. Fantastisk bra, faktisk. Og så er det for deg som en moderne person å oppleve, holdt på å si, denne, skal vi si, atmosfæren av historie? Nei, jeg er veldig glad i historie for det første. Dette her, jeg har ikke vært med så veldig lenge. Det er, jeg er egentlig optiker, så jeg driver med briller og så kontaktlinser. Men så var det en av kundene mine som er forresten her på Lukk i dag, Paul Rodberg, som fikk meg med på dette for 9 år siden. Så, og siden har du vært her? Nei, siden har jeg vært her. Og gått i gradene og tatt sikkerhetskurs og hele pakka. Så jeg er på søndagen ofte her, og så på vinterkjøringa. Så en ekte entusiast? Ja, det må jeg si. Paul og jeg var jo nå i Tyskland på Interrail. Jeg var på Interrail for første gang i mitt liv. Fantastisk. Vi kjørte smalspor i jernbane nede i Vellingrode i Tyskland. Og masse tog. Historie. Og den banen her betydde jo mye. Ja. Det gjorde den. Den var 5,7 mil lang, og var veldig viktig for bygdene utover, særlig dette her med tømmer, melketog, var det meierier utover her. Og så det mest vanlige var jo blandet tog da, ikke det vi kjører i dag, men blandet tog, som er både gods og passasjerer. Og hva er rutinen nå? Skal tilbake igjen? Nå snur lukket, og da skal vi dra nå. Vi må dra nå, vi begynner å bli litt forsinket faktisk. Vi må holde ruta. Veldig stas altså, med kjøretoget. Ja. Ja, det er masse mennesker her. Ja. Så det er ikke noe de gjør ofte? Nei, det er første gang med tærtitten i dag. I hvert fall for Eline. Ja. Og du da? Ja, så jeg har vært her en gang med barneskolen, men det er noen år siden da. Ja. Det var greit å oppleve det igjen. Ja, det har jo vært trivelig. Nå blir vi med tilbake, og nå blir det litt vafler i mellomtiden. Ja, nå blir det litt vafler. Det blir det. Hvem er det som driver denne banen nå? Det er et konsolidert museum i Akershus Fylkesmuseum. Så det er de som har ansvaret for drift og vedlikehold. Men det er frivillige som står for togavviklingen her. Så det er vi som betjener togene, kjører lokk, er konduktører, stasjonspersonale. Så det er på frivillig basis. Og hvor ofte kjører dere? Vi kjører hver søndag fra midten av juni til midten av september. Og så kjører vi i søndagene i desember og nyttårsaften. Er det mange som blir med?
Det er en del tusen som reiser her i løpet av et år. Ja. Vi ligger vel på en gjennomsnitt på en 300-400 besøkende per dag. Hva betyr det økonomisk da? Eller er ikke det interessant i det hele tatt? Jo, vi er avhengig av billettinntektene. Vi får jo noe offentlig tilskudd selvfølgelig, da, men vi er avhengig av billettinntektene. Mm. Så vi synes jo det er hyggelig at det er så mange som vi kommer og reiser med banen. Er det lokale som på en måte skal gjenoppleve gamle dager, eller er det folk som kommer utenifra? Ja, det er begge. Altså, vi spør jo ikke hvor folk kommer fra, men det er begge deler. Nå har vi en god del år, så har vi hatt barnehave og skolekjøring en uke i juni. Og da er det jo mange barn som har kommet hjem og sagt at her vil jeg en gang til de foreldrene, så vi har nok fått veldig mange reisende på den måten også. Så det blir på en måte en opplevelse dette her da? Ja, det er jo en opplevelse. Og så er det jo damplukk, det er jo barn som vokser opp i Norge nå har jo ikke opplevd det i vanlige tog, sånn som vi litt voksne har. Ja, for dette her er et ordentlig damplokomotiv, ja. Det er et ordentlig damplokomotiv. Det eldste vi har er fra 1909. Og det går fortsatt i dag. Det lokket som brukes i dag, det er fra 1950, og også Norges nyeste damplokk, faktisk. Akkurat. Mm. Etterpå det så ble det elektrifisert, eller på andre måter? Diesel, kanskje? Ja, på NSBs nett ble det jo det, men her var det jo damp til siste slutt. Mm. Ja. Når vi går ombord, hva opplever vi da? Det er liksom ikke en moderne konduktør, eller hvordan fungerer det? Ja, det er jo en reise i litt smale, trange vogner, da, siden det er smalsporet. Så kjører vi et rolig tempo. Og i desember så har vi jo paraffinlys i vognen når det begynner å bli mørkt. I tillegg så er det en ovn i hver vogn hvor vi fyrer med ved for å holde varmen i vogna. For det var sånn de gjorde det? Det var sånn de gjorde det, ja. Ja. Banen er smalsporet. Hvorfor ble det den gangen? Det var fordi at man mente at det var tilstrekkelig. Det ville jo også vært mye dyrere å anlegge en normalsporet jernbane. Hva er forskjellen på en smalspor og en, skal vi si, en vanlig jernbane som vi kjenner den i dag? Vanlig sporbredde er 1,43,5 og den her er 75 cm, så det er så litt over halvparten i sporvidde. Da. Det betyr jo at det blir trangere kår, for å si det sånn. Ja, det blir trangere, men samtidig er det litt mindre det man skal vedlikeholde. Da. Ja. Lukk og vogner og alt blir jo mindre. Ja, da, og denne sommeren i 2014, kan du si litt om hva slags arrangement som er utover sommeren? I dag så er det jo barnas dag, så det blir jo kjørt et ekstra tog klokka 4 i forbindelse med det. Ellers så er det jo også samarbeider vi med noen som driver med gamle busser som når de kommer opp til Fossum som kjører passasjerene videre derfra. Og så er det båt fra Fettsund til Sørumsand og buss tilbake og kjører med tog her, så det er flere forskjellige arrangementer. Og hvor langt går banen i dag? Den går 4 kilometer cirka. Hva heter det der da? Fossum. Det er snuren. Der snur den, ja, der kjører lukk i andre enden. Det vårt store ønske er jo å komme videre, da komme til Mork.
for eksempel, sånn at vi får en lengre strekning å kjøre. Foreligger det planer om det? Det foreligger ikke spesielt utarbeidede planer, men et sterkt ønske. Og, så det er jo bare å legge bro over veien, og så må man legge traséen litt andre steder enn der den lå opprinnelig, da, siden det har blitt vei og boliger på noe av den. Ønsker dere lykke til. Takk skal du ha. Naturfilosofen. Ja, nå blåser det friskt og godt her. Og det er jo litt trist da. I fjor så stengte jeg jammen meg hele Hallingdal. Det var uvær og Hans, og nå har jeg stengt Odda. Det er uvær i Jakob. Ja, ja. Navnet skjemmer ingen. Sol er det i hvert fall. Soloppgang. Men det blåser jo litt friskt i dag da, når dette uværet endelig har kommet inn til Østlandet. Så vær er et tema. Men vi dropper den nå. Vi kommer oss inn i varmen, og så får vi gjøre noe papirarbeid. Inne er det godt og varmt, og katten har sittet og sett en del på TV, og så leker han litt med kongler, og da tenker jeg vi har nok til naturfilosofen for i dag, så da bare sender vi vei, og på gjensyn. Mario var mitt där jag nu vill miste när du alene i själen må bo. Slik kunne kanskje Hans Nilsen Hauge ha opplevd det da han gikk bak plogen. Torleif Saude, du har hatt en Hans Nilsen Hauge-kveld. Og det er vel ikke tilfeldig, du må jo ha fått den interessen et eller annet sted fra. Den har vel ikke kommet så veldig mange år tilbake. Alltid vært interessert i Hauge. Og som barn og oppvekst så var vi jo inne i det miljøet. Mine foreldre var jo med i Hauges venner. Så noe kjennskap og kunnskap om
denne mannen, det har nok fulgt helt fra barndommen av. Mm. Men det er ikke så veldig mange år siden så kom det mer interesse av å kanskje notere ned noe av det Hans Nielsen Hauge sto for. Og kanskje spesielt biografi er jeg opptatt av. Mm. Du er glad i fortellinger om folk, med andre ord. Det synes jeg er morsomt. Ja. Både å lese og kanskje også fortelle. Så har jeg en fortellerglede, det sier folk rundt meg. Hva slags bøker har du lest, og hvor har du fått tak i informasjonen? Den første boken som jeg leste, det var den om Jacob B. Bull fra 1908. Han har skrevet den boken ganske levende, omtrent som han skulle være til stede. Så har jeg jo lest Alf Magnus sine bøker. Han har skrevet et par bøker. Og også en som heter Ånd og Hånd. Jeg har konsentrert meg mest om kanskje hans person. Det han opplevde som ung, som barn, og videre i livet, og spesielt også da fra den tiden hvor han fikk denne åpenbaringen på jordet. Mm. Det var en veldig sterk åpenbaring, og det var jo det han trengte kanskje også for å gå ut. Mm. Og hva legger du vekt på når du skal formidle da? Hva er det du vil ha fram? Jeg vil jo gjerne ha fram de særtrekkene som er ved mannen. Han hadde lest seg opp veldig i guttedagene og ungdommen. Men han hadde en veldig lengsel etter Gud, og denne kommer fram på det jordet. Å formidle det han opplevde der, og at han var et Guds redskap. Og hvordan han kom dit. Og hva han, Gud ledet han inn i under hele de 8 årene. Mm. Jeg er opptatt av hvordan han opplevde fengselssituasjonen. Det var jo et påtrykk. Han kunne jo ha mange rare tanker i fengsel. Har Gud virkelig kalt meg, når han stopper meg på den måten? Mm. Hva var det som fascinerer deg? Hva skremmer deg? Hva irriterer deg? Eller oppfatt, er ikke det forhold du har til denne informasjonen? Det som skremmer, for å ta det først da, det er jo hvordan myndighetene og hele samfunnet den gangen, øvrigheten, behandler en mann som er redelig og sann. Det synes jeg er skremmende. Ble de misforstod de han, eller ville de misforstå han, eller kjente de seg krenka? Det var jo ikke det moderne ordet. Jeg er ikke sikker på om de følte seg krenket, men det kunne vel ligge en snev av misunnelse. Mm. For han hadde noe som øvrigheten, altså presten og biskopen, ikke hadde. Og det slo igjennom det som var i samfunnet den gangen. Spesielt blant bønnen. Mm. Og han kom med evangeliet, som er frigjørende. De fikk håp for fremtiden. Det var mye fyll blant bønnene, fordi de hadde gitt opp. Så kommer budskapet, og det som sagt er veldig frigjørende for mennesket. Mm. Hva er fascinerende med denne historien? Det er mange sider ved det, fordi han som en fattig bondegutt får denne kallelsen fra Gud, og får også de evnene som Gud har lagt ned i han, de blomstrer. Og utifra det så får han frimodighet til å gå ut med fullt budskap, og han er sann i sin ferd. Det er ikke noe juks. Og det skjønner jo folk. Er det påtatt og ikke sant, så blir han avslørt. Men det blir han ikke. Han var ærlig og sann mot budskapet og mot det kall som han hadde fått. Mm. I ettertid så har kanskje vi oppdaget hvilken betydning han har hatt. Han har vel kanskje vært en av de viktigste personene i historien
norsk historie da. Og ikke minst både innenfor retningsliv, innenfor forståelse av samfunnet, og en kristen sammenheng, altså en kristen forkynnelse. Ja. Hans forkynnelse var jo omvendelse og tro, og at evangeliet skulle få en plass i hjertet. Mm. Og det forvandlet folk. Kanskje spesielt hos yngre folk. Det ser vi også blant... han var vel en foregangsmann når det gjaldt at kvinner ikke skulle være nede ved gulvet, men at de kunne få være med og forkynne Guds rike. Mm. Det var noe nytt. Ja, det var det jo. Det er ikke tvil. Ja. Ja. Så, altså, han ble jo en reformator for hele den norske bevisstheten, det norske samfunnet. Ja, han gjorde jo det, og det var jo ikke veldig... De var ikke så flinke til å lese og skrive den gangen. Nei. Men det sies at med de bøkene som Hans Nielsen Hauge spredte fra sine skrifter, så ble de opptatt av å lese, og de ble flinkere og flinkere og flinkere til å lese ettersom de brukte bøkene. Mm. Likevel så mener jeg å ha sett en del, skal vi si, i ettertid media framstille haugianismen som noe tungt. Men var det da? Den var jo en, om man skal bruke den arvtaker fra pietismen. Mm. Så pietismen hadde nok sin plass i blant Hauges venner. Mm. Men Hauge tror jeg var mye mer fri enn det som kanskje kom fram. En liten historie. De skulle ha samling på søndag. Ute hang høye, og det var fint vær. Det så ut til å komme regn. Og da sier Hauge, gå ut og få inn høye. Så kan vi ta møte etterpå. Så han var pragmatisk, med andre ord? Ja da, det var han. Hva kan du tenke deg å gjøre dette her til? Nå har du hatt, i hvert fall holdt dette foredraget to ganger. En gang her i menigheten, og du har gjort opp i Valdres, har jeg forstått. Ja, ja. Kan du tenke deg å framføre det mer? Det er vel ikke så vanskelig å bruke, men da må jeg kanskje flette inn noe, gjøre litt av endringer. Ja da, det er... vel for å si det sånn, vil de ha meg så er jeg disponibel. Da ønsker jeg deg lykke til. Jo takk, takk for det. Han dør 29. mars i 1824. Ute på støtten på Rolfsøy så står det en inskripsjon. Og der står det: «Jeg har svoret Guds ånd troskap, og han har hjulpet meg til å bli mitt forsett tro.» Jeg har vært inne og tittet litt om det er noen som har svart på... Spørsmålet er kanskje litt annerledes. Jeg ser at folk har svart. Jeg ser at noen har svart feil. Jeg ser at noen har svart riktig. Men det er fortsatt mulighet til å svare på konkurransen vår, altså. Og da konkurransen kan vi få fram hva spørsmålet egentlig går ut på. Hvor mange poetiske bøker har Gamle Testamentet i Bibelen? Poetiske, vi har historiske bøker, og så har vi profetiske bøker, og så har vi poetiske bøker. Og så, ja, du, med litt hjelp på nettet så bruker man å finne det. Jeg ser at de fleste har svart riktig her. Men det er fortsatt mulighet til oss å bli med på konkurransen, og da sender du altså svaret til 2210. Du må ha med svaret, altså tallet som det gjelder, og så må du skrive navnet ditt og adressa di, og da blir du med i trekning om denne boka her, som heter, skrevet av Per Haugan, «Fra Golgata til Karl Johan. Vekkelsesild eller død religion. Historien om hva som gikk tapt underveis fra Golgata til Karl Johan.» Logos forlag som har utgitt dette. Per Haugan har jo vært mye her på Visjon Norge tidligere, vet jeg.
Da blir det vel enda litt grann mer, skal vi se, jo, det var jeg hadde i planen her. Jo, du skjønner at jeg har vært, hatt en liten prat med Gunstein Draugedalen, jeg ville gjerne utfordre han på å lese noe dikt. Det fikk jeg ikke til, for han er på, i Spania for tiden, og er opptatt der, og hadde ikke mulighet til å stille i dag. Men han sendte meg et par dikt, jeg har lest ett av dem før, jeg vil ta ett til nå, før vi får litt mer sang og musikk. Nå er jeg ingen stor nynorskleser, men vi gjør et forsøk likevel. Jeg vil synge livet. Gje tonar til det å være. Gje tonar til tanken. Gje melodi til glede og sorg. Gje kjenslene verseføter. Gje sorga ei hallingdans. Synge gleda i moll. Gje lengten eit partitur. Jeg vil synge lågt om livet og høgt om døden. Skrevet av Gunstein Draugedalen i det herrens år 2024. Litt sånn typisk Gunstein dette her. Han skriver stadig, legger stadig noe ut på Facebook, ser jeg. Og han er en god, har blitt en god poet, synes jeg. Tidligere var han kanskje mest kjent som sanger. Dette glemmer jeg aldri. Denne historien glemmer jeg aldri. Jeg bor i Askim. For en del år siden så skulle jeg til hjemstedet mitt og ha med meg mine tre barn. Barna mine var ganske små, men hun eldste gikk vel kanskje i 3.-4. klasse. Og så hadde jeg en bil som var veldig dårlig, og vi snakker om 40 mil å kjøre. Og det som var, det var at den brukte så mye vann i radiatoren, så jeg fylte opp. Og jeg overdriver ikke, det var så mange halvannen liter flasker med vann og andre kanner, så mye jeg bare kunne finne og hadde i bilen, for jeg tenkte det her blir en lang tur. Og så kjører jeg et lite stykke, kommer rett ut fra meg i Oslo, og så stopper jeg, og da er det helt tomt, det er ikke noe vann. Og mens jeg fyller på vann, så ser jeg at vannet renner igjennom og ned på bakken. Så det var ikke sånn at det bare dryppet, men det rant liksom helt igjennom. Så det var virkelig hull. Og jeg var ganske fortvilet. Men jeg setter meg inn og tenker jeg må bare kjøre et stykke til og så fylle, fordi jeg må komme meg hjem og få reparert det her. Og så kjører jeg et lite stykke, og så går jeg ut og så sjekker jeg. Og så var det fullt med vann. Og jeg tenkte, det var rart, tenkte jeg. Dette kan ikke stemme. Så gikk jeg inn igjen i bilen. Og når jeg setter meg i bilen, så spør hun eldste datteren min, «Pappa, hvordan var det nå?» «Nei, det var fullt med vann, det var liksom merkelig», sa jeg. «Ja, men du skjønner, jeg har bedt til Jesus.» Og jeg måtte sjekke flere ganger på veien. Ikke en dråpe forsvant, men når jeg kom frem, pang, så forsvant alt sammen. Og vi måtte reparere det. Og jeg vet, Gud hørte min datters bønn, og en engel, eller hva det var han gjorde, holdt en hånd under der hele den veien. Og dette, det glemmer jeg aldri. Det vi nærmer oss helgen, det er... Vi er jo ute i november nå, det begynner å nærme seg vinter, og dette er vel siste høstemåneden, vintermåneden begynner vel i desember. Og så har det jo vært ganske ekstremt vær, både på Vestland og ikke minst i Spania, det har vært voldsomme greier. Kommet nedbør for et år på ett døgn, det er friske saker, må jeg si. Vi skal gå mot avslutning her, og da er jo en av de tingene som er litt viktig for folk, det er å vite hvem er det som har vunnet. Men før vi svarer på det, for det har jeg hadde trukket vinneren, det var overraskende mange som var med og svarte på dette her, og jeg må bare si som sånn der, det var ikke alle som svarte helt riktig. Som regel så er folk veldig flinke til å svare helt riktig, men denne gang ser jeg at det er noen som har svart feil. Utifra det som jeg har regnet meg frem til og sett på hvordan dette her foregår, men de fleste har svart riktig. Boka som har, den som har blitt trukket og har vunnet nå, det er Miriam Aarseth Bjørkeveien på Frogner som har fått den her. Du får den tilsendt, du har vunnet. Og du svarte helt riktig, det er fem poetiske bøker. Og hvilke er det? Jo, det er Salmenes bok, og så er det vel Salmos Høysang.
Og så er det vel klagesangene, ordspråkene kanskje. Og så, ja, så er det en til som er. Men det ble i hvert fall regnet 5 stykken. Det nærmer seg jo slutten. Det skal ikke, etter hva jeg har forstått, være noen vanlig studio direkte kveld. Det er vel et opptak eller noe fra en konferanse som heter Åpne dører. Midt på dagen er tilbake igjen her neste uke. Og så vi har i dag gått gjennom, det er vi litt spent da på neste uke, for det er et stort valg borti USA. Hvem er det som vinner? Er det Trump eller er det Harris som går av med seieren? Vi hadde en samtale med Øystein Steiro, som mener absolutt at Trump kommer til å vinne. Det var han ganske rimelig sikker på. Han mente at det var, for amerikanerne tenker på en helt annen måte enn vi tenker i Norge. Hadde det vært i Norge, så hadde det ikke vært tvil om at det var Harris som ville vinne. Trump har blitt framstilt som en uhyggelig, farlig person for demokratiet, og som et monster omtrent, mente han da. Og så sånn er det. Vi har også snakket med Asbjørn Skjortnes om hva han driver med. Fall of Jesus Ministries er det han jobber med. Vi har snakket med Håkon Sengsvold, som er på Jerusalem Pray Breakfast i København, og er med på det. Med dette så ønsker vi dere en riktig god helg, og takke for at dere har sett på oss og lyttet på oss på radio og på TV. Så en riktig god helg. Dagen.